noite, com sorte. Oi, que noite, sorte é no Lai Christopher. Ela er Olsen, jo, med Gullbøya. Den som er også kan vi ta inn femdrene, det er sånn kjølårs... ...faktig å bare kjøre med femdrene ut. Jeg sa et minutt i sted, ja, det er 15 sekunder, André. André Michel, du har 15 sekunder til å komme i ordet som er forstående. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Klar, ferdig, fest! Men jeg tror og mener at vi har tidligste sjansen.